Hei, Bergens Tiden her. Hei, hei. Hva du gleder deg mest til deg i kveld? Jeg gleder meg mest til å bare sitte og se på at andre jobber. Du er selv nominert. Hva forhåpninger har dere om å vinne? Nei, jeg vet ikke. Vi pleier ikke å vinne på noe dette her. Så, men jeg har ikke gjort noe for mening. Vi er nominert til tre, så... Hvis vi hadde vunnet fire, hadde det vært det kuleste valg. Nyskapende. Ja. Vi er nominert til tre, satser på fem. Hvordan er det å gå på en rød løper, da? Det er sinnssykt kult. Vi ser at vi sniker oss litt utenfor. Det er så veldig kult. Vi er ikke her lenger enn vi må. Det har vært et ganske utrolig år for dere. Og hvis dere skulle vinne opp til flere priser i kveld, det ville jo nesten bare være logisk. Ja, jeg vet ikke om det handler om logikk, bare. Vi har vært nominert fire ganger før. Altså, fire kategorier på ett år, da vant vi ingenting. Så vi har jo dårligere sjanser i år enn vi hadde det. Så vi har ikke veldig store forventninger. Vi tar det med et smil, uansett. Er det en god forberedelse til 16. mai på poengen? Det er jo kjekt å komme hjem og se litt på at det har skjedd noe nytt, og det har kommet sånne høye tårn som vi må legge inn i morgen. Det som var fint var å ha skjedd noe med bilen. Jeg har vært ute og kjørt litt igjen i dag, og det har jo skjedd ting med trafikkbildet. Det er veldig greit å vise til at du skal, altså hvis du er sent ute for eksempel til konserten, så er det greit å vite at du ikke skal kjøre Kongressgata. Du skal ha litt sånn en vitsing, kanskje du skal slenge til litt artig kommentar om trafikken da. Og så er du liksom ett år for sent. Konserten vår den 16. mai er jo veldig trafikkorientert. Så det er jo et samferdselsshow. Ja. Primært. Det må vi kunne si. Så hele utbyggingen på Flesland, nye bybanegren og all bygging i byen og sånt. Så. Jeg har vært oppe på Paradis i dag. Det har ikke du vært. Birkenstoppen har fått helt nytt fortøy nedover der med Fana Brannstasjonen. Yeah! Spennende. Jeg gikk ut i går. Så, er du ikke en favoritt ellers i kveld? Hvor Fladen kommer til å ta med seg? Hun er jo nominert i 500 priser. 5 priser. Men jeg sier det igjen. Hvis hun ikke tar med noe da, så er hun jo helt ellen. Litt sånn som vi var siste gang vi var. Hvem er det som vinner festen da? Hæ? Festen? Nei, hvem bruker det å være? En Tommy Charles her. Det er sånn... Det er mer sånn... Kjedelig svar på det egentlig, fordi at det er alltid de bak kameraen, de som man ikke kjenner igjen, det er de som vinner festen. De har dette deres dag da, det holder koken. Men det vet ikke jeg. Nei, det var et kjedelig svar. Nei, det var et kjedelig svar. Jeg tror ikke jeg kommer til å vinne. Jeg kjenner det ikke i dag. Ok, lykke til i hvert fall. Tusen takk.